Den videoen her en del av norsk kurset vårt på Kubla Khan utdanning, som hovedsakelig retter seg mot privatister, folk som skal ta fag eller få bedre karakterer. Norsk det et kjempestort fag, og veldig mange har gått til å ha en lærer som kan følge en gjennom dette, og bare veilede en i det enorme pensumet, og hjelpe en å lese og studere på en mest mulig effektiv måte. Her noe av det du får hvis du tar norsk som elev hos oss. Du får for det første hele pensum dekket i ferdig innspilte forelesningsvideoer, 95 timer som dekker alt sammen, grundig inn i hvert eneste kompetansemål. Du får jevnlig liveundervisning på nett med læreren og klassen gjennom hele året. Du får muligheten til å sende inn oppgaver og få dem rettet grundig, og vi sier også hva slags karakter dette ville vært på eksamen. Og ikke minst får du individuell oppfølging og muligheten til å teste eksamen i eksamensperioden. Du får rett og slett noen som har ryggen din, som man sier på engelsk. Hvis du synes at dette høres ut som noe for deg, så ta kontakt med oss eller gå inn på kublakanutdanning.no, enten nå med en gang, eller etter at du har sett videoen. Lykke til! Jeg trenger egentlig ikke å forklare hva en gjentagelse tror jeg. De fleste vet det. Det en teknikk der man gjentar noe flere ganger. Enten gjentar det samme ordet flere ganger, eller de samme setningene flere ganger, eller samme bilde flere ganger, eller et eller annet sånt. Det ganske enkelt å forstå. Det å gjenta noe i en tekst for eksempel, det understreker at det du gjentar viktig. Det en ting. Altså folk blir oppmerksomme på det, og det den andre, så det understreker at noe viktig, og det tiltrekker seg leserens oppmerksomhet. Så folk legger merke til ting som gjentas. Her et dikt av Inger Hagerup, norske dikter på 1900-tallet. Stillhet. Stillhet. Ingen rasling i papirer. Ingen støyende stemmer. Ingen masende telefoner. Stillhet. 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 Ingen uro i magen. Ingen bankende hjerterytmer. Ingen susende tanker. Stillhet. I det diktet her av Inger Hagerup, så gjentas ordet stillhet 6 ganger. Men det en twist. Den første strofen, så handler det, da stillhet fravær av bråk, sånn fysisk, altså ikke noen lydbølger som lager bråk. Mens i den andre strofen, så handler det om en annen type stillhet, nemlig fravær av uro og bekymringer, kan man si. At hvis du urolig, så det bråk og det uro. Ikke sant? Uro, ikke ro, ikke stillhet, inni deg. Så det at stillhet gjentas mange ganger her, det kan være med på å få oss som lesere til å skjønne at dette diktet handler om at stillhet mer enn bare fravær av lyd. Det finnes også mange andre former for stillhet. For eksempel, dette her ikke en diktanalyse, men det greit, det ikke det? Hvis du gjentar noe mange ganger, så viser du på en måte de som leser at dette ordet eller disse setningene som du gjentar viktig. Vi nevnte Martin Luther Kings berømte «Jeg har en drøm» eller «I have a dream»-tale. I den talen så gjentar han ordene «I have a dream» mange ganger. Det kommer på forskjellige steder i løpet av talen, og hver gang han sier det, jo flere ganger han sier det, jo mer legger vi merke til og blir oppmerksom på disse ordene. Jo mer han tiltrekker seg rett og slett oppmerksomheten vår ved å gjenta disse ordene igjen og igjen og igjen. Så gjentagelse, jeg sier ikke så veldig mye mer om det, for det ganske åpenbart både at dette en gjentagelse, hvis du ser det i en tekst, og da pleier det å være ganske åpenbart hvorfor ordene blir gjentatt også. Bare sånn tips, hvis du går for femmeren og sekseren, særlig hvis du leser sånne korte tekster som dikt og noveller, sånn skjønnlitterære tekster, dikt og noveller særlig, hvis et ord gjentas mer enn en gang, altså hvis det ikke sånne ord som det og men hvis ordet kors står 2 ganger for eksempel, så kan du regne med at det viktig. Da det sånn, da bør du blinke når du skal analysere, så bør du blinke en slags varsellampe, ok, dette ordet blir gjentatt flere ganger, eller hvis ordet hund står flere ganger, altså som i bikkje, ikke hund som i ski, men hund som i dog, hvis det ordet står flere ganger, hvorfor det? Her det et eller annet. Sånn tips til dere som går for høy karakter, se etter, hvis det korte tekster, særlig dikt og noveller, se etter ord som blir gjentatt, for der pleier det å ligge i en eller annen nøkkel til å forstå teksten. Bare sånn tips. Hvordan bruker vi ordet i setninger? Her et par forslag.
Hagerup bruker gjentagelse som et virkemiddel når hun lar ordet stillhet dukke opp 6 ganger i løpet av 2 strofer. Hun bruker gjentagelse som et virkemiddel, det en måte å si det på. Eller, det kan virke litt sånn, hvertfall for 5- og 6-eren, litt uelegant å skrive. Her bruker hun virkemiddelet gjentagelse. Det er ok, men det enda finere å si, her bruker hun gjentagelse som et virkemiddel for å oppnå litt og datt. En bra måte å si det på. Eller, kan formulere det litt annerledes. Gjentagelsen av ordet stillhet er kanskje det første virkemiddelet man legger merke til i teksten. Gjentagelsen, det er verdt å legge merke til gjentagelsen av ordet stillhet. Eller et eller annet sånt. Så, en av, her har dere 2 måter å bruke, det finnes andre måter også, men dette er 2 måter å bruke fagbegrepet på, som funker i praksis når du selv skal skrive. Så, skriv ned og ta det med deg, og hvis du er usikker på hvordan du skal bruke ordet, så bare slå opp i notatene dine, og så finner du et par eksempler her. Den var grei, var det ikke det? Så da har vi 1. Sammenligning. Du er som en rose. 2. Metafor. Du er en rose. 3. Ord med bestemte konnotasjoner. Eidsvoll gir konnotasjoner til 17. mai, 1814, grunnloven og så videre. Personifikasjon. Angsten kveler meg. Besjeling. Bilen min nektet å starte. Symbol. Korset representerer for eksempel hele kristendommen. Kontrast. Godt og ondt. Lyst og mørkt. Høyt og lavt. Allusjon. Jeg har en drøm om at alle en gang vil gjøre lekser, er en allusjon til Martin Luther Kings berømte «Jeg har en drøm»-tale. Og gjentagelse. Hvis man gjentar noe, så viser man at dette her er viktig. Stillhet, stillhet, stillhet. Hvis det kommer flere steder, så bruker man en gjentagelse, og da er det verdt å tenke over, ok, hvorfor gjentas dette ordet? For sannsynligvis så er det en grunn til det.